Rena Saga er snart ferdig med sin andre stokk. Gratulering, Berit! Du er i finaleuka av Farmen! Da var nok en kjendis ute av Farmen, en uke før den store finalen. Velkommen tilbake til vårt Farmen-narspill. Vi har med oss kvinnen som røyk ut i kveld, Lene-Lise Bergum, sammen med min kollega, nyhetsreporter i Dagbladet og Farmen-blodfan Trym Mogen. Velkommen hit, begge to. Tusen takk. Tusen hjertelig takk. Lene, hvordan er det å se igjen disse klippene fra TV-kampen? Og det er rart, men det var så gøy. Det var så knallgøy å sage, og jeg var så glad for at jeg tok den type gren, at jeg ikke bare tok kunnskap. Fordi at, ja, det er nok mulighet for at jeg kunne faktisk ha hevnet meg godt der, men er man med på Farmen, så hadde jeg lyst til å virkelig ta en sånn en ordentlig Farmen-gren. Mm. Og det å prøve noe som jeg aldri hadde gjort før, helt topp. Men så tapte du. Hvordan, hva tenker du om det? Vet du hva? Hele uke fire, uka før, så hadde jeg gått og visst at jeg skulle i kamp. Jeg visste at jeg ikke kom til å bli første kjempe, men jeg visste at jeg kom til å bli andre. Det var litt sånn at det var en periode at Martine var inne i bildet der, men når hun meldte sin kamp, så ble det til at det ble mer alligevel. Mm. Og etter uke fire, så følte jeg liksom at jeg hadde fått hele det eventyret jeg var kommet for. Mm. Og når uke fem begynte, så gikk jeg egentlig bare og ventet på å komme i denne kampen, og dyrene forsvant, og litt av hvert. Så for meg liksom, så forsvant hele den der illusjonen da, at nå var Farmen over, nå var det bare mesterskap igjen. Og der satt jeg da med tre toppidrettsutøvere, pluss en del som kanskje er både i tredje og fjerde. Det er fra Martine og på Danmark. Ja, og så kanskje noen i tredje og fjerde divisjon. Men disse her folkene her, de var så gira på å vinne og konkurrere og alt mulig sånn. Jeg er ikke sånn konkurransemenneske i det hele tatt. Jeg var der for opplevelsen sin selv. Mm. Og hadde jeg gått videre så helt greit, men jeg hadde også en gevinst på andre siden. Jeg skulle hjem til min sønn etter fem uker. Mm. Jeg klarer ikke helt å tro på deg, for du er en så sta og egenrådig person at når du sier at du ikke var så interessert i å vinne. Ja, nei, jeg hadde ikke, det var ikke mitt mål i det hele tatt. Og det kan nok være at jeg kom så langt i den konkurransen fordi at jeg hadde ikke det som mål. Fordi at jeg tok en time av gangen, at jeg var helt rolig og gjorde mine arbeidsoppgaver. I stedet for å hige etter dette her og komme så forbaska langt. Det kunne nok ha gjort situasjonen litt annerledes for meg hvis jeg hadde tenkt den banen. Jeg hadde bestilt meg ny bil før jeg reiste inn til Farmen, så jeg skulle hjem til ny bil, så det var helt greit. Ja. Trym, du er jo faktisk TV-seeren her. Ja. Hva er ditt inntrykk av Lene etter disse fem ukene? Altså, for meg, Farmen kjendis er en stor barnehage, hvor du da setter en gruppe voksne, tilsynelatende oppegående mennesker, sammen på en gård i et visst antall uker, og det blir bare kaos. Lene er vel kanskje den som har representert mest modenhet da, av den gjengen som er der nå. Jeg var jo eldst da. Du var, ja, Paul Anders er vel noen år jo, eldre. Jo, han kom inn etter hvert. Ja, men det som slår meg ved Lene er jo at hun framstod jo som en sånn iskald bitch på skjermen. Mm. Ikke sant? Og det der varme sørlandske ytre, det er lite skalkeskjul. Det er en liten intrigemaker der inne, tror jeg. Men den tror jeg ikke liksom kommer fram med mindre du, hva skal du si, at du føler deg urettferdig behandlet, eller at du liksom, ja, du gjør det ikke for å kødde med folk, men du gjør det nok når du har visse følelser for folk da, tror jeg. Jeg er nok litt som person at hadde dette vært for 20 år siden, så hadde dette her fått en helt annen utgang. Mm. Men en får litt erfaringer og noen år på rumpa, som gjør at en må velge sine kamper. Og den kampen som jeg tok i uke 5, det handlet ikke om mat og alt dette her å gjøre. Det handlet faktisk om urettferdighet, at Maiken ble rett og slett behandlet dårlig av Frank. Mm. Og det får vi ikke egentlig fram i det hele tatt på skjermen så mye som det var. Det kommer litt fram når du konfronterer Frank. Jo, men du får ikke fram egentlig hvorfor jeg sa det som jeg sa. Fordi at hun tørte ikke å komme til frokost. Hun ville ikke komme til lunsj. Hun tørte ikke å gjøre noen oppgaver som ikke han satt henne til. Og når jeg skjønte og felt det var at hun nesten mer eller mindre ville gå hjem, så gikk jeg til Maiken og sa, jeg har din rygg. Så hvis det er noe som skjer nå, så skal jeg ta den kampen med Frank, for dette her liker jeg ikke. Om det er trakassering, eller kall det mobbing, eller kall det hva du vil,
så jeg ikke med på det. Hverken inne på gården eller ute I virkeligheten. Så når jeg kom til rådet der da, og skulle snakke, så hadde jeg en ganske lang tale. Der jeg fortalte at vi mennesker må behandles forskjellig. Jeg tror at det meste kan sies blant mennesker hvis man bare sier det på en ordentlig måte. Mm. Men man skal være forsiktig med hvordan man sier ting. Og sånn som Frank da, en stor, røslig, svær kar, mye volum og sånn. Noen kan bli redd av han. Mm. Noen kan. Ikke alle. Men han er jo egentlig ikke så veldig farlig. Frank er et snilt lite lam, og det sånn typisk, de der snilleste, de skal liksom opp og være så forbasket tøffe. Jeg fikk de jo en og en inn på kjøkkenet, og fikk litt sånn one-to-one. Ja. Og der kanskje jeg sterkest. Jeg ikke så god I store grupper, jeg ber en til en, for jeg liker de der samtalene som virkelig virkelige, eller viktige. Og da var han, nei, da var Frank en helt annen type. Så jeg ble litt overrasket når jeg ser på TV og alt. Men var det noe, var det noe sårbarhet å finne der og alt mulig? Du, han hadde fått beskjed av kona si å være snill med oss damer. Han. Så sånn det. Så han, jeg fikk massasje og han strakk med, og nei da. Frank framstår nok veldig sånn tøff og alt mulig, men han har en myk side, tror det eller ei, altså. Men det jo ekstremt bra TV. Altså, det å se de blikkene han sender, de konfrontasjonene han har. Ja. Jo, når han er massiv og stor og mener noe, så blir det voldsomt trykk. Ja. Det gjør det absolutt. Og det noen som bare da velger å gå til sies. Jeg skulle jo ønske at det var meg som kom inn igjen etter den der kampen. Fordi at den konfrontasjonen med den maden, ja, den skulle jeg ha tatt. Ja. Der skulle jeg ha fortalt sannheten. I kveldens episode, mens du og Inga Berit på kjempehyttene, jo nettopp at de andre finner ut at dere har gjemt unna masse mat. Ja, mer enn det. Jeg tror det. Bitter lite klipp av det. Wow! Det jeg nok tilbake, da! Nei, hva kniven da? Her det nok faen vært der nå, altså. Kønter du? Nei, fy faen, det dårlig gjort, altså. Her inne så jo de tingene som de har stjålet. Sukker, smør, brød, vetemel. Ting vi har minimalt med. Har de flesket og mesket seg I hele veien, da. Så det... irriterer noe helt jævlig. Hvem er det de tror jeg er, egentlig? Det spørsmålet mitt. Lene, på TV så får jo du aldri vite at de andre deltakerne faktisk har avslørt ditt matlager. Skjønte du noen gang at de faktisk hadde funnet ut? Nei, jeg hadde ikke peiling, for det at når jeg tok ut Pål, så var det fordi at Pål var min favoritt til å vinne hele balletten. Og jeg ville gi det til han for at han skulle få en fordel, men jeg visste også at han den typen som ikke vil ta dette selv. Han jo verdens snilleste gutt. Og når han var ute hos meg, så sa han det at denne her fighten må du ta alene, for det at alle vi som på hytta der inne, vi vil at du skal vinne. Mm. Så det var ingen grunn for meg å skulle tro at de hadde funnet noe eller noen ting. Ingenting. Nei. Hva tenker du, Trym, om reaksjonen til de andre deltakerne når de avslører dette lagret? Ekstremt forståelig. Jeg tror ikke det liksom utstyret her hadde overlevd min reaksjon på det. Altså, ok, du sulter sikkert ikke, altså det går ikke å tære på kroppen, men det jo et sted hvor tilgangen til mat begrenset, og mange har jo liksom et veldig stort behov for næring, spesielt når det jobbes mange timer om dagen som de gjør da. Eller eventuelt tar halvandet til 2 mil ekstra på joggesko. Ikke sant, når du skal løpe hver eneste dag I tillegg? Han løper halvandet mil hver dag. Ja, han gjorde det, og det klart at da trenger du mer mat enn hvis du bare tar den jobben som vi faktisk hadde der inne. Mm. Kom, altså, hvor barnslig var det ikke? Å ta maten, ja. Har du? Formen et spill da. Og det jo litt gøy å gjøre noe. Vi hadde det utrolig rolig og fint, og vi hadde masse mat. Hvis de gadd, så kunne de sette garn. Du kunne dra opp den ene gjedda etter den andre. Vi hadde flust med poteter. Vi hadde 2 kyr, så du kunne få så mye melk du ville. Du kunne lave smør. Men det var ingen storbonde som sa at vi skulle gjøre det. Vi hadde en svær urtehave med salat og all verdens. Det var ikke en kjeft som hadde sultet der inne, selv om ingen av oppdragene ikke hadde blitt godkjent. Sånn var det. Så at man kanskje hadde lite variasjon I kosten, ja, men mat hadde vi, uten tvil. Men det som jeg ønsket å ta vekk da, det var liksom smakstilsetningene, det som var noe. Men hvorfor ville du ta det vekk fra de andre? Fordi at jeg meldte vel allerede dette ved rådet, jeg tror I uke 3, da vi snakket om, og det ikke kommet med på TV, hva liksom kampen for tilværelsen for deg, der de spurte litt rundt bordet.
Og da sa jeg, for meg er det blant annet å kjenne på det å ha lite av noe. Og jeg føler vi har mye og godt av det meste. Mm. Så jeg skulle gjerne ønske at det var litt mindre ting. Bare for å kjenne på den sultfølelsen, hva den gjør med det. For mat er ganske sånn viktig når man har så hardt arbeid og skal gjøre så mye som det vi gjorde. Og når vi var da i denne uka som vi var nå, så for det første så gikk jeg ventet på kamp. For det andre så var jeg litt i tvil i starten om det ble med, på grunn av H1. Så dagen før Mento kom da, så sa jeg, nå vil jeg være rampete. Nå har jeg lyst til å finne på noe. Og da sto både Maiken der, og Inga sto der, når jeg sa dette. Og Inga med da, planla å sørge for at oppdraget ikke ble godkjent. Vi prøvde oss på vinduer og alt mulig, det ble ikke noe. Så tok vi heller da vekk maten. Og det jeg hadde i mitt skap, det var sukker. Og det hadde jeg funnet mens jeg vasket, for jeg hadde glemt at jeg hadde puttet det opp på en hylle. Hvor kom det sukkeret fra? Jo, vi fikk masse sukker når vi skulle lave rabarbra-saft. Og det var sånn at jeg hadde matoppdrag, så fikk jeg alltid mer råvarer enn det jeg trengte. Om det var fordi at de var redde jeg skulle gjøre feil, eller jeg vet ikke. Men det var alltid ganske godt med råvarer da. Og da var det da blant annet den kilo sukkeret ekstra. Så den hadde jeg da puttet i den sukkerbøtta som du ser hele tiden henger og står oppe på kjøkkenet. Og når jeg vasket, så fant jeg den. Jeg hadde glemt den. Så jeg var overrasket selv at jeg hadde den. I tillegg så hadde jeg litt grann drusukker, og det hadde jeg fra når vi lavde kjærlighet på pinne. Så det var litt igjen av den. Jeg hadde litt grann kaffe som jeg hadde tatt vekk. Og jeg hadde smør, og det hadde vi fra Galopsen, som vi lavde på den festen som vi hadde. Var det noe annet da? Det var det jeg hadde. Det var det jeg hadde. Og det la jeg. Og så sier... Og det var det liksom. Og det var det jeg hadde. Ja. Så det var ikke noe... Det var ikke, jo, det var litt grann fenalår. For ja. Vi kutta det helt rent og la det vekk, for jeg skulle da bruke egentlig beinet til å koke kraft på. Det var tanken. Og så sier jo Inga Berit at hun også har noe. Og så sier jeg til Inga Berit, da gå og hente da. Vi vil ha de samme skapene. Så det var jo et samarbeid på mange måter. Ja, men hun var, hadde ikke så lyst til å hente dette. Nei. Nei. Men du så, var inne på, du sa at Maiken var der? Maiken hørte at vi skulle lave litt grann føss, og Maiken visste litt grann om dette, garantert. For det kommer ikke fram på TV? Nei, det kommer ikke fram på TV. Men hun visste litt grann om det. Hun og Inga pratet jo om alt. Inga Berit hentet sine ting, og det var i brune poser. Så i det gikk ned og inn i det skapet, så visste ikke jeg hva som var i de posene i det hele tatt. Og det som jeg reagerer på når jeg ser, det er jo det melet som kommer. Hadde jeg hatt mel der, herlig fred. Frank, ser du på? Du skulle ha fått så god saus. Jeg gikk jo og lengta etter å få mel for å kunne lave saus. Men det hadde jeg ikke. Og det brødet, det var jo Inga Berit sitt, for det hadde hun fått, for det at hun kunne ikke for eksempel ha med egg og sånn, så det, at det var hoses, og det var ikke noen som hadde bakt noe for noen ting. Så det ble lagt vekk akkurat dagen før mentor. Det var ingen som tok vekk noen ting mat noen av ukene i forkant. Jeg brukte all kreativitet og alt mulig for å lave den beste maten, og brukte alt av råvarer på alle. Og jeg hadde, var aldri oppi jeg eneste skål og tok noe ekstra selv. Nei. Alt gikk der. For sånn, apropos Frank da, han er jo den som kanskje blir mest forbannet og sint, i hvert fall på TV. Ja. Jeg har snakket med han i dag, et halvt år etter innspillingen, for å høre hva han tenker om saken i dag. Vi skal se et lite klipp fra det. Her er det problemet. Tror du skuffene jeg så at det er kjært av fellesskapet? Og gjemte deg mat i mange, mange uker. Hvor den er å skryte mest på her inne. Så det var litt trist å se. Men jeg er fortsatt veldig glad, og jeg håper at du kanskje angrer litt. Men jeg er ikke så sikker på det. Shabbais! Lene, hva tenker du når du hører det Frank sier i dag? Nei, det er jo ikke overraskende i det hele tatt. Det er det overhovedet ikke. Men jeg må i rett sette han på en ting, og det var ikke over 2-3 uker. Det var en dag dette ble tatt bort. Så hvor de har det fra, det vet jeg ikke. For det er det Paul som sier... Ja, hvor, og det sa ikke jeg til han der ute i det hele tatt heller. Jeg sa vi tok det bort. Jeg har aldri sagt 2-3 uker, for det har ikke vært 2-3 uker. Så det kan ikke jeg ha funnet på. Men kan det være at de tenker, her har vi hatt masse mat...
åpenbart som har ligget en stund som ikke har blitt brukt til noe, og så har vi stått her og... Det noe annet at de kan ha tenkt noe sånt, for det sånn som det sukkeret da, det kom jo fra uke 3, når vi hadde rabarbra-suppe, ikke sant? For da hadde jeg lagt det vekk, men jeg hadde faktisk glemt det selv. Jeg visste ikke at vi hadde det. Så når jeg melder at nå må vi være forsiktig med druesukker og sukker der, for skal alle nå forsyne seg av skabet selv, så blir det plutselig tomt. Mm. Og det var før jeg hadde begynt å ta vekk mat, det var før jeg hadde funnet sukker selv. Mm. Trim, forstår du Løkkes reaksjon? Ja, jeg gjør for så vidt det, altså. Det er jo spill dette da. Ja, altså hvor indignert er han et halvt år etterpå? Mm, vet ikke. Men han liker å fyre opp på da. Han liker jo å fyre opp på det. Men det Frank skal vide da, som er litt interessant, det var det at når jeg lavde svære gryder med lapskaus, for det gjorde jeg, så ringte jeg i bjella og fikk de inn på bordet, og da satte jeg gjerne gryder på bordet, og til hvert eneste måltid så kokte jeg mellom 30-50 poteter dere. 30-50 poteter. Det er sykt for hvert måltid til lunsj og middag. Det er mye. Hadde dere ubegrenset med poteter? Yes, det var det vi hadde. Det var det. Så derfor hadde vi ikke sulta. Men da satte jeg frem lapskausen og potetene ved siden av. Og da hadde jeg tatt vekk en ganske stor grybe, for eksempel med lapskaus, og lagt til side som ikke de visste om. For hadde jeg satt alt på bordet, så hadde alt forsvunnet. Men det jeg da tok vekk, var jo da til lunsjen dagen etterpå. Og det var rett og slett for å rasjonere, for hvis ikke så hadde vi sprekt. Du var boss på det kjøkkenet her, altså. Der hadde du kontroll. Jo, men man må jo på et eller annet vis rasjonere litt også, for det var ikke ubegrenset med de gode tingene. Å få de gode tingene til å vare lenge, det var jo litt grann viktig. Mm. De andre deltakerne sier at den som kommer tilbake til gården skal få gjennomgå og svi. Og det ingen tvil om at Inga Berit fikk så hatten passet da hun kom tilbake. Vi skal se et bittelite klipp fra det også. Nei, finnes så mye sukker. Du har en sjanse til å forklare det. Ja, Lene, er du glad for at dette ikke er deg? Jeg skulle gjerne ha vært der. Jeg skulle mer enn gjerne ha vært der. For jeg hadde ikke hatt noen ting problem og stått for det jeg hadde gjort og svart på tiltalet. Uden å hverken bryde sammen eller noen ting. Fordi at har du vært med på noe, så må du for Guds skyld stå for det. Hvis ikke, så må du la være. Du kan ikke drive og snuble i dine egne bein eller ord. Vær nå voksen og stå for det du gjør. Men hun skylder jo på en måte på deg. Det er jo du som blir svartepper her. På tampen av episoden. Ja, og det er jo det som jeg tenker er jo litt sånn besynderlig da. En voksen dame som ikke kan si at jeg faktisk var med på dette. Og... Hun kan heller si at hun synes det er dumt i ettertid, men hun var faktisk med på det. Og hun hentet sine ting. Og Inga Berit, det melet, det visste ikke jeg om, altså. Jeg vet. Det visste ikke jeg om. Den konfrontasjonen hadde blitt så rå med deg, Frank. Det har blitt sånn, har vi gått her i flere uker og sultet, og du har gjemt deg, nå får du stå for det. Nei, da hadde jeg stått for det. Er du gal? Og jeg er en ærlig person, og jeg sier sannheten sånn som man er. Og meg og Frank i en konfrontasjon da, Det hadde blitt TV, for da hadde jeg ikke vært rolig lenger. Det hadde jeg også sagt. Men så du blir jo, også, dette er jo siste på en måte vi vel ser av deg i denne sesongen i A-Farmen. Hvordan føler du liksom det inntrykket da på slutten hvor Inga liksom fremstiller som om hun har blitt lurt av deg? Hun sier hun var så naiv og liksom, det er tårer og alt mulig da. Inga er Inga, og så får jeg være med, og så får hun stå for de tingene hun gjør. Eller, hun ikke står for de tingene som hun gjør. Jeg står i hvert fall inne for det som jeg har gjort, og jeg synes det var veldig gøy. Men det hadde jo liten betydning egentlig, for det var ikke mye mat, det var noen små råvarer. Det var i havet der, eller i sjøen. Det var der maten var. Det var hos hønene maten var. Det var i ågren maten var. Så de måtte bare gidde å gå og hente det. Før vi skal runde av, så skal vi kjapt innom neste uke, selve finaleuka. Med Lene ut av gården, så står jo seieren nå mellom ganske mange fortsatt. Da. Det er jo Stian Staysman, Martine Eik Hagen, Frank Løke, Maiken Wallstrøm Nilsen. Mm. Hvem har jeg glemt? Kåle Anders, Ulvål Setter og Stian Sandø, Newton. Mm. Har vi alle da? Det tror jeg du har. Jeg tror det, ja. Mm, ja. Trym, du vet jo hvem som vinner. Det vet jo du, Lene, da. Mm. Men har du noen favoritt, Trym? Favoritt? Altså, min favoritt når jeg har sett på forutsetning, så har jeg tenkt Frank veldig lenge. Mm. Og jeg tror det er sånn, min samboer, hun bare, nei, han kan ikke vinne, liksom. Jeg tror det er litt sånn kjønnsgreie der. Ja. Så han, sånn, jeg tror enten han eller Paul Anders,
Inga kan selvfølgelig vinne. Du har jo sagt at du ikke vil at Inga skal vinne, så... Vet du hva, det sa jeg første uke, fordi at dag 1 eller 2 på farmen, så sa hun det at hun hadde ryddet plass I garasjen til den bilen. Ok. Ja, voldsomt. Og da tenkte jeg, vet du hva, det ingen bonde som skal vinne denne farmen. Nei. Hvis det det, så det det dummeste jeg har vært med på. Hvorfor mener du at ingen bonde skal vinne farmen? Nei, altså da kan du jo lave hva som helst av reality-program, og så ta med en proff på et eller annet greie, og så sette det opp mot alle de andre. Det blir jo bare teit. Mm. Det som gøy det her, det jo at noen som ikke kan noen ting om går, faktisk burde ha vunnet. Noen som utvikler seg underveis. Absolutt, ja. Og min favoritt I starten var Dennis. Mm. Så gikk det over til Stian, og når Paul kom inn, så ble det Paul. Mm. Så det endret seg etter hvert som jeg ble kjent med disse menneskene. Hvilken Stian var det du mente da? Newton. Newton, ja. Jeg kjip å si Frank som min favoritt da. Ja. Som jeg tror vinner. Mm. Ja, men Frank jo ikke så flink som han sier da. Han sier han best på hest, han ramler av. Han best på svømming, han holder på å bruke. Ja, ja. Og så driver han og skal balansere på tønner, så ramler han. Ja. Så han sier han skal være best på alt, men ja, han jo ikke jeg. Det. Det jo litt sånn, ikke? Ja. Jeg leste I Dagbladet magasinet forrige uke, Frank. Du sier at du skal bli Norgesmester I triathlon, da må du faen meg gjøre det med den svømmingen din. Ja, det faktisk sant. Sånn. Men du røyker faktisk rett før finaleuka, Leve. Mm, Hvor surt var egentlig det, synes du? Det var ikke surt I det hele tatt, fordi at jeg hadde fått den opplevelsen som jeg kom for. Det var helt fabelaktig, det var en opplevelse for livet, jeg går og tenker på det hver dag, og jeg har møtt veldig interessante mennesker, og det å møte disse menneskene som liksom avkledd fra alt her ute, ikke har de med seg vennene sine, ikke har de med seg økonomien sin, ikke har de med seg jobben sin, de bare mennesker, og det å treffe mennesker på den måten der, det ganske spennende. Mm. Og så har jeg lært veldig masse om meg selv, så det å ikke være med alle disse toppidrettsutøverne og være med og konkurrere, det var greit. Mm. Min gevinst var at jeg hadde vært 5 uker og opplevd noe, og så skulle jeg hjem til min sønn. Mm. Det, jeg var kjempefornøyd. Men du måtte jo nesten ut allerede første uka, ja. Da du måtte faktisk på sykehus på grunn av dehydrering. Mm, det stemmer. Hvor glad du for å ha fått komme tilbake den gang? Og jeg var så redd for at jeg ikke skulle få lov til å komme tilbake igjen etter den natta på sykehus. Og jeg skjønte at TV2 og Strix og dette, alle tar det veldig alvorlig hvis man syk, og de tar ingen sjanser inn igjen. Så jeg måtte prate godt for meg for å få lov til å komme inn igjen, og det var mange som skulle være med om den avgjørelsen. Mm. Men når jeg da kom inn igjen, så var jeg jo også veldig redd for å ryge, for da kunne han jo, selv om det var ment at Erlend skulle ha en guttekamp da, så kunne han jo bare tviste på det og si, vet du hva, nå har du vært ut av dette her spillet, vi tar en jentekamp alligevel. Mm. Det kunne han ha gjort. Mm. Så jeg var sikker på første uke at det ble mer alligevel. Mm. Mm. Men så ble det 5 uker. Du glad for det, Trym, at du har fått se på Lenne I du, 5 uker? Du har ikke sett så mye til meg å være på kjøkkenet. Det har ikke vært noe kamera der, for det var ingen drama der, skjønner du. Nei, men du, jeg veldig glad for det. Jeg husker deg liksom så vidt fra Hotel Cæsar, og så kommer det en farmen kjendis, og så tenker du, her var det ikke så mange jeg kjente igjen, og så blir det jo på en måte, man forstår jo hvorfor folk har vært kjendiser, ikke sant? Mm. Det jo noe, du har noe ved deg altså, som hører hjemme på skjermen, så for Guds skyld, vi viser mer av det. Så hyggelig, så hyggelig. Takk skal du ha. Det var det vi rakk egentlig for denne gang. Lene og Trym, takk for at dere kom hit Veldig I hyggelig. Dag. Takk, takk. Og til dere der hjemme, vi ses om nøyaktig en uke på finalefesten. God kveld. Jeg sa god kveld, var det teit? Det I hvert fall feil hvis du sier god morgen. Ja.